Hei, hei! Velkommen til oss! Dette og vidt skal vi ta en liten runde og vi står rundt i vårt flotte båt. Jeg heter forresten Børre. Jeg er førerombord for øyeblikket. Her kommer vi inn i ambulanserommet. Ambulanserommet her så er det, har vi en ambulansefararbeider, og så er matrosen utdannet som at han skal være som en hjelpevein til ambulansearbeider. Dette er da vårt rom. Her er vi våre, pasienter. Har vi til i dag, så vi trenger to. Her har vi bandasjer og vaskemiddel, dresse, natriumklorid, sprøyte. Her bruker vi forbi med korpulsen, det er noe for å måle SPO2-markene, blodverdier. Og her har vi Veniflon, og det er som et lite sykehus. Vi gjør utrolig mye fancy utstyr. Det er jo veldig spennende. Vi er feil på mange rare plasser og folk der. To ungdommene er født ombord i ambulansebåten. Inni her har vi et lite toalett til pasientene. Vi lurer oss litt dit av og til vi også, for da blir det her bruker ambulansearbeiderne å vaske, og da slipper vi RS-guttene å vaske den. Så kommer vi opp til blodhuset da. Her har vi fine stoler, så vi har ambulansearbeiderne sett som ligger på en av de her baken. Også sett med matrosen og føreren. Vi har dobbelt sett med alt av utstyr, med radere, kartmaskiner og det meste. Så båten har vært i drift i vel 5 år, og det har fungert veldig godt. Nå går vi ned og ser i storsalongen. Der har vi det meste. Nei, vi har veldig lite der, men vi har litt. Så vi har to små rugarer. Og så har vi nå plass til folk som kan sitte i benken der, og benk der. For det viktigste her, det har vi der. Der står kaffemaskinen. Det første rommet vi kommer til nå, det er teknisk rom, hva det vil gjøre. Der har vi nødkjøringer, og der har vi det meste med sikringsskap og med laddere og det som vi helst skal følge litt med. Og bak der så har vi to maskinrom, og det er to Volvo som står. Og så har vi jo selvfølgelig heis ombord i båten, så vi snakkes. Kugaya, mai!